skjer Norge? Det som er da, jeg har kommet på Stavernfestivalen, bror. Hvor sykt er ikke det at Shafkat har fått lov til å bli med YLTV? Hva heter du, bror? Jeg heter Sivert. Du heter Sivert? Ja. Hvor mange ganger har du vært på festival før? Ja, det er første gang. Er det første gang? Ja. Så hvem er det du har kommet for å se på? Jeg har kommet for å se på Seb og... Du har kommet for å se på Zeb? Seb. Zeb? Seb. Bror, du må ikke komme og Bror, se på Seb. Seb. Så du ser på Seb ofte? Ja, jeg ser på Seb ofte. Voilà, vi er i Stavernfestivalen. Ikke sant? Vi skal se... Seb skal du se. Seb og... Karpe. Karpe, tærteskytt. Ja, Cezinando. Cezinando, selv om han er garndo. Du liker Seb, ikke sant? Ja, ja, ja. Liker du også Seb? Ja, jeg elsker Seb. Men jeg ser på deg at du elsker Seb. Seb er helt konge. Men tenn din! Det er Seb, ass! Seb, ass! Seb går helt fint. Seb går helt fint? Ja. Men... Skal vi Sebbe senere i dag? Skal vi Sebbe senere i dag? Ja. Hadda! Ja. Skal vi det? Ja. Hvor da? Liker du når Seb er stor, eller når Seb er liten? Når Seb er liten. Når Seb er liten? Ja, dere liker liten. Ikke store Sebber? Nei, for jeg er så liten selv, så passer det best. Ja. Så, ellers da, bror? Nei, det går bra. Ja? Åja, se på han der da. Er det onkelen din? Ja! Hva mener du? Er det øl til oss? Jeg morra meg! Takk, bro! Det var skikkelig hyggelig av deg. Ja. Vi snakkes da. Ta vare. Vi ses. Men ellers, bror, hvordan går det med deg? Ja, det går bra. Det går bra. Mhm. Hva skal du gjøre på festivalen da? Vi hører på Cezinando snart. Men gutta, hvordan skal jeg fikse en dame på festival? Hvordan er det man gjør det? Hva skal jeg si? Skal jeg gå bort og bare hei? Jeg heter Shafkat. Sier jeg, what's up? Tar du på Zeben da? Skal du være med og se på Zeben min, eller? Da kommer man rolig bort da, og så sier man halla, og så holder rundt sånn her. Brød, stikk! Det der var dårlig! Hvem? Ok, hør nå. Du ser Ola i hånda, du ser Pa. Hva skal han komme bak deg så? Ja, skjenke de. Hæ? Skjenke de. Ok, skjenke de? Ja. Man skal finne en tært, ikke sant? Ja. Man skal finne en tært, ikke sant? Da må du bare gå sakte opp, ikke sant? Så ja, ikke sant? Må du bare finne den rette dama. Ikke sant? Så må du se at hun er keen, ikke sant? Ikke sant? Så bare, så tar du liksom så. Og så tar du, ikke sant? Og så, ikke sant? Ja. Så, plutselig, vet du, så blir det litt sånn nære at hun også blir, okay. Da plutselig blir det litt klinning, vet du. Ok, da blir det klinning. Og da er alt i gang. Det er alt i gang. Ja. Og så bare okay. Holder man på helt til alt er ferdig. Ta fram tunga, så er det der. Ta fram tunga? Mhm. Ok. Legger armen over. Ja, og så får den til å gå fram deg. Ok, også, ja, få se. Bøy deg. Og så kommer den hvordan her, ikke sant? Hvordan bøyer du deg? Vis hvordan man gjør det. Sånn, sånn. Du blir grønnesen her, ikke sant? Ja. Og så legger du armen over. Og så armen så over. Så føler du på tidsa, ikke sant? Ja, så føler du på tidsa. Og når den er klar, ja. Så snur den deg. Ja. Og så bare... Nå dobbeltapper cabene, mann. Han der, ass. Han er rett på, han kjører rett på. En veldig konkret strategi. Jeg sier masse greier sånn... Jeg har vært med i Skam, masse sånne greier. Folk tror på det. Jeg har vært med på Skam. Ikke sant? Jeg har vært med på Skam. Jeg kan si jeg er Adam Ezari. Kanskje de tror på meg? Kanskje, muligens. Ikke sant? Uten skjøk, kanskje. Kanskje vi må finne Ezari? Han er her. Har dere sett ham på Skam? Han var her. Ja, han må være her. Ikke sant? Han har den der låta fy fy faen. Fy fy. Nei, det er... KKM, det tror jeg. Hva mener du? Men Adam, du har jo lagd en heftig låta på den der Skam-serien. Den der fy faen-låta, den ble jo skikkelig hit, jo. Hvordan yeah. Fikk du til det, Adam? Fy faen, fy fy faen, liksom. Ja, bro, det var hardt arbeid. Hvordan kom du på teksten, fy faen-teksten, liksom? Du vet, jeg var på Facebook, skrull han endover. Ja. Plutselig jeg så sånn tulling med gul caps og blå, blå sånn vest. Han var sikkert marokkaner, bro. Nei, han heter Shafkat eller noe. Åh, ja! Jeg tror jeg bare, fy faen, ass! Fy faen! Alle gutta mine har begynt å høsle om dagen. Jeg snakker om han, jeg snakker om slangene. Du snakker om slangene? Ja, det er Turab, skjønner du. Åh, jo! Det er grunnen til at han sa fy faen, jeg ble flere caps enn hans. Enn han. Fy faen! Dama til Turab, hørte du det? Åh, dama til Turab, hørte du det? Turab, Mari har flere caver. Nei, dama til Turab, kom inn, da. Du hørte ikke det. Kan vi droppe det der? Jo, selvfølgelig kan vi droppe det. Men hva heter du? Karoline heter jeg. Karoline? Ja. Du er skikkelig tært, ass, Karoline. Olle, det er tabu med Abu! Oh my, jo! Det er tabu med Abu! Abu, det er tabu! Få en klem! Få en klem! Få en klem! Jeg klarer ikke å holde rundt deg engang, men få meg en klem! Jeg kjenner deg ikke, mann. Nei? Jeg kjenner... Åja, du kjenner meg ikke. Jeg kjenner Emran. Du kjenner ikke meg. Ja, hyggelig da, Abu. Hva er det du vil fra meg? Husker du ikke når jeg kom og leverte 20 kilo kokain fra Mayo til deg? Var ikke vi venner da? Wow, det var ikke kokain, mann. Det var mel. Det var mel? Vi skulle lage naan kebab. Åja, det var bare naan kebab? Naan kebab. Åja.
fuck det, ikke bruk det klippet her. Okay. Mistet du noen gang såpen? Ja, jeg gjorde det, ass. Men det var heldigvis alene dusj, så det gikk brint. Det gjorde det? Ja. Å, ja. Vi snakkes da. Så! Det som har skjedd, har skjedd. Dette var det som skjedde, skjønner du? Så, i morgen, det kommer en enda tærtere dag, og Karpe skal spille. Vi ses.